Er dere klare? Ja. Og så siden jeg har funnet at dette møblet kommer til å vare lenge, og så har jeg satt en navneplakett her, hvis ikke det er spørsmål. Så kroppene er 10 mm dype, og hundene er 23, og så er det hodet på mutter inne der. Og så er det fylt opp med Sikaflex opp til 9 mm stedene, og så er det borret sånne evakueringskanaler, så når jeg skjøvde litt platten i går, så ser jeg altså Sikan ut der, sånn at jeg kunne få dem helt til da. Kjære Kjetil, kjære alle fremmøtte. Det er med stor glede at vi er samlet her på Solovn i kveld for å markere at Kjetil Skogille er blitt et ferdig produkt. Vi som er her vet at også tidligere er blitt laget fantastiske arbeider i teak her på Solovn. Men dette er altså Kjetils verk, påbegynt for 7 måneder siden. 6 av de siste 7 månedene har du vel brukt mest på å gruble om skohyller og over andre ting. Så det er mer enn en skohylle som vi feirer her i kveld. Det er et symbol på livsglede, og det er et symbol på å få til ting. Det er derfor med stor glede at jeg herved erklærer Kjetils skohylle for ferdig.